Hallo, alle sammen. Hallo. Dette er fortsettelse følger av at må den challengen fortsette, det med at vi bare kan bruke sverd? Ja, ok. Ja. Wow! Men kan vi ikke bruke Å, da var det elever! Kan vi bruke den den bombegre... Nei, ikke den, hva med... Granat? Nei, jeg mener backup-gunnen. Ja, det kan vi bruke. Ja! Yeah! Vet, jeg ble egentlig smare på ammo på den her til slutten. Du husker slutten i forrige episode, eller ikke episode da, men forrige video. Jeg gleder meg til å få nok penger til å oppgradere dem. Jeg brukte alle granatene mine på dem, jeg. Ja. Får ikke særlig fått noen flere siden sist. Åh, det er kult! Tobias, kom og se hvor jeg er! Hehehe! Nei, ikke der. Ikke gå inn igjen i rommet. Ikke i rom? Det du akkurat var i. Nei, se til siden. Mett til siden. Hallo? Det er en... Han slo meg gjennom veggen. Nei, vi samler den, så koster du en granat. Ja, men... Ja, greit. Åh, det er mange! Åh, søk fikling på stolen! Hvor er du? Du stukker av, du. Nei, jeg er bak stolen. Jeg er bak deg. Jeg er redd! Kan jeg bli med? Jeg har kniv her, jeg er ikke redd på å bruke den! Åh, jeg er inne der, jeg! Ja, jeg er også inne der. Åh, jeg ser inn i maska! Den ser skikkelig kult ut! Åh, jeg kunne også se det, men du har ikke maske. De skyter på oss! Jeg har to liv igjen! Hjelpe! Ta den! Åh, hjelpe! Åh! Jeg skumler! Jeg vet ikke om dere egentlig hører Tobias så godt, egentlig. Nå kommer jeg til han in real life. Oi. Ja, ett håp igjen. Jeg har nesten to sånne full liv, fordi jeg har veldig bra armer. Nei! Trenger du hjelp? Nå dør jeg. Da! Ja. Oi, oi, oi. Tobias, jeg beskytter deg. Ja, og jeg stikker fra deg. Ja, greit. Så du stikker fra beskyttelsen din. Gikk du inn i ventilasjonen? Nei, jeg døde. Nei, så det ikke skjerten. Forflyre! Granat. Kast granat, ditt dør! Oi, det var mange som døde. Ja, jeg vet det. Hvor skal det? Det er bare noen få sekunder til. Håper vi overlever. Det er et halvt minutt. Jeg skal få ta deg! Dei! Dette er Black Freddy. Hvor er den ordentlige originale Freddy? Ugler og krokodiller og alt det der er jo ikke med. Ja, det er mange av de som er med. Ja! Ja, jeg hadde ett hopp igjen. Du vant. Hvilken tid er jeg på nå? Jeg er på 3 minutter. Jeg fortsetter. Nå, eller backup gun, så jeg hadde glemt at vi kunne bruke. Backup. Brukte du sverd, eller? Ja, jeg brukte bare sverd, ja. Og granat, da. Jeg brukte bare sverd. Dette er backup. Nei, vet du, ikke det. Dette er backup. What up? Du får ikke lov til å bruke de andre siden. Nei, men... Besides, dette er min backup. Se på meg. Se på meg. Bare se på... Jeg er bak deg. Bare forresten. Så hei, dette er min backup. Er det sånn dine gunner? Ja, dette er backup. Bak deg! Bak deg! Bak deg! Jeg er flodest, de kommer bak oss begge. Det er bak oss. Bonner. Ugler i mosen. Hei, vent, har du ikke en sånn sportgun som denne jeg har? Jo, jeg har den, men jeg har denne på backup. Nei, jeg mener denne på backup. Ja, men det er... Bak deg! Jeg har bare denne gunnen for å bruke som backup. Ok, beskytt meg bak i hjørnet mens jeg bytter. Ja. For ellers så jukser du. Da må jeg få lov til å bruke disse her. Nei, da, jeg skal bytte nå. Til den du har. Beskytt meg. Ja. Med backup-gunnen min. Sånn, da er jeg også den. Men du ble sparen til slutten. Opp. Dessere, jeg brukte den opp. Ja, og du finner ammo uansett da. Ja, jeg fant ammo allerede. Freedom! Jeg har et sverd da. Så jeg kan faktisk være med i Ringens Herre. Åh, ble det veldig legget her. Nå dør jeg! Åh! Hjørt deg! Din flodest! Ja, de flodeste da, veldig mye damage da.
Bonnie! Bam! Slå den da. Ingen kommer hit. Du slå den. Ingen. Som noen foksier som er bak. Wow, det er et sånn, du vet det hjørnet? Det var en sånn krokodille inni, med, inni vet, hjørnet mitt. Det var skummelt. Ja, det var, det var... Jeg er inni masken min, så dør jeg ikke. Åh, hjelp meg! Den her er... Ja, det er... Det er mange... Jeg samler dem oppi her, så kaster du granat. Ja, greit. Jeg må bare komme inn til deg. Jeg må hoppe over folk. Det er enkelt å hoppe over dem, da. Skal man bare... Man kan bare omringe dem. Kom igjen, folkens! Kom igjen, folkens! Bli med meg! Nei, jeg sitter fast! Jeg sitter fast! Man må ikke sitte fast under denne tilfellen. Hei, vi er her inne. Det her, det er party. Ja, de kommer. Ja, da. Det er mange utenfor som venter. Granite! Ja, da! Åh, det var mange. Ja, det var det. Kast, nei, det er ikke så mange nå. Nå kan vi ta dem. Åh, jeg blodde, ja. Ja, da! Nå må jeg bare ha det. Ups, feil vei. Jeg har tre hopp igjen. Hæ? Jeg har tre hopp igjen. Det er ikke så mye, heller. Nå skal vi gå... Wow! Ups, det var et litt Ok! Granite in the hole! Ok, skrik litt, det var veldig mye. Oh, yeah! Many falls, bro! Gå bort! Gå bort, alle sammen! Jeg liker dere ikke! Hjelp meg, jeg dør! Det gjør jeg, ja! Jeg har tre håp igjen! Jeg er tatt da. Jeg har tre håp igjen! Granite inn i tunnelen! Jeg har to håp igjen! Jeg har ett håp igjen! Nå er jeg dødt, altså. Jeg har sprengt meg selv. Du har ikke lov til å sprenge! Åh, jeg har min granat. Ja! Er du dum? Åh, det er bare 8 sekunder igjen. 7, 6, 5, 4, 3, opps, vei. Da! Ja! Yeah. Overlevde så mye. Og du vinner igjen! Ja, det er fordi det er kjempe litt mer, da. Ok, nå er det kjellet nå over. Hæ? Nå er det kjellet nå over. Ja, takk og lov! Nå er det skikkelig brutal makt, altså. Åh! Oi, sånn, jeg sprang meg. Monstret, nå trenger dere backup. Nei, jeg sprang meg rett ut av... Jeg sprang meg nesten rett ut av pizzeriaen. Jeg så oasen over, og mye skog. Ja, det er så skog utenfor. Det er faktisk... Det er et map der man liksom er utenfor. At det er Final Fantasy, bare utenfor en sånn kul leilighet. Og den svarte gunnen dere så sikkert i forrige video var sånn... Dette her er den her, bare at den her har siktet. Du kan bytte den svarte gunnen, altså, nå. Ja, jeg vet det. Jeg driver og bruker den. Eller, den er ikke svart nå, da. Den er... Men skal du beskytte meg mens jeg bytter? Nei, det er ikke sånn når den foregår. Ok, vi ser igjen. Åh! Jeg gjør det fort. Åh, den er skummel! Ah! Og byter deg. Jeg hjelper deg. Nei, jeg døde. Springingen min, jeg sprang så mye. Ja, heldigvis tar den ikke team med damage. Nei, det er ikke det. Wow! Jeg har også lyst til å sprenge litt. Ok, nå stikker jeg bare. Jeg tør ikke å være. Spreng! Wow! Wow! Jeg gjemmer meg bak det her. Denne gunnen her er egentlig... Blir du med bak? Ja, jeg blir med. Jeg bruker sprengingsgunnen, ja. Sånn, så beskytter du meg. Ja, jeg beskytter deg mens du biter. Nei, du beskytter meg, da dør ikke jeg hvis du skyter på deg. Åh! Åh! Det er du som mister livet, det er ikke jeg. Nei! Jeg døde! Ja, da får jeg mer romslig plass, da. Jeg tenkte å bare campe her, ja. Wow! Wow! Bak deg! Åh, mor! Åh, der er det full spretting! Fire all, fire power, that's monster! Åh, så mange! Egentlig er det ikke så mange. Bare spreng! Spreng! Den er så skikkelig opplyst, da! Nei, det er bomba inni! Åh! Det var egentlig ikke. Åh, den er to for ammo! Det er ikke min!
Ah! Ah! Du er dårlig. Inn i fleste. Ok. Time for backup. Oh god. Last granite. Åh, det var mange. Den siste granaten var heldig. Hei, hva er det du gjør da? Jeg? Nei, det var sånn ful linje der. Jeg går til et spawn sted, da får jeg mer points. Jeg går til spawn, ja. Og vi skal bli gal. Spawn her. Vi kan bare løpe mot Freddy rett inn i maven. Vent, åh, det er 12 minutter, da burde vi gå til midten, for vi må holde sammen i midten. Og vi må bruke alt vi har. Det er et halvt minutt igjen nå. Nå kommer det til å kry fra hver eneste kant. Tobias, kommer du i midten, eller? Ja. Use the last ammo. The fight. Ta-da. Jeg er i midten. Der er du. Med ett liv. Jeg skal prøve å ikke dø. 20 sekunder. Nei! Jeg så min egen engel. 2, 1, 0. Jeg tror du vinner nå. Det går henne. Ja. Ja, jeg vant. Endelig vant jeg for første gang. Ja, men dette var den videoen vi hadde nå. Ha det. Ha det. Du bør si ha det da. Ha det da.